Hei sann. For en dag det har vært i dag. Det var skikkelig action. Så jeg har jo starta vår med sånn budrunde og hele pakka. Det er jo Jeg var på visning i går. Jeg rakk jo bare et par av de som jeg ville, da. Men her er jo den som er på skjermen her. Det var den jeg ikke rakk å komme på visning på. Og så var det den her, den Og var jeg på visning, og var egentlig tenkt å legge inn bud der, da. Men så ble det jo klokka sånn 9-10-tida. Det er jo da megleren begynner å ringe da, og pushe på. Og jeg var jo også på visning på den her. Og der begynte jo, det var tre meglere som drev og ringte meg samtidig, da. Og jeg bare herregud. Og så var jo hun her, da. Blondinen her, hun klarte jo å pushe meg på å prøve å legge inn bud der, da. Selv om jeg ikke hadde vært på visning, da. Så ja, jeg begynte jo For det kom bare inn et bud på 2,3 millioner, da. Det var vesentlig under. Og det sto liksom helt stilt, da. Det var ingenting som skjedde der. 2,3. Og så tenkte jeg, ja, hvis det kan gjøre et kupp der, så er jo det gullet. Den er jo litt større enn den andre som jeg var på visning her, da. Der kom det heller, og ingen bud helt på starten av dagen. Så jeg tok jo først la inn et bud på Skal vi se Det var den var Ja. Det kom en bud på 2-3 der. Så la jeg vel inn bud på 2-4. Skal vi se Det var veldig mange bud jeg var involvert i der. For jeg begynte først å by på den her. Men så begynte fristene å bli det samme, da. Den leiligheten der, og så den der, da. Jeg var litt usikker på hva jeg skulle velge, og hva jeg skulle legge inn bud på. For du kan jo ikke kjøpe begge to, da. Så må jeg unngå liksom Ja, at når den går ut på dato, eller det akseptbudet, når det går ut, så kan du legge inn bud på den andre. Så det var jo litt sånn Texas. Kjente pulsen min bare Åh. Så Men Så jeg var jo med helt opp til to Ja, det var 2-3, og så gikk det opp til Jeg la inn et bud på 2550. Og så gikk det opp til 2-6 på prisantydning. Men det var hun her, og hun fortalte veldig masse om hvem budgiveren var. Da. Det var jo ei singel dame, eller eslig dame. Og så var det en person som satt på gjerdet, som alle hadde vært på vising før. Men hun som la inn budet, hun hadde vært på masse visninger og var tydeligvis ganske oppgitt. Så jeg drev og la inn bud 2-6, og så la jeg Hun la inn bud bare 10.000 over meg, da. Så jeg økte jo sånn gradvis, han pusha opp 25, eller Så jeg gikk jo helt opp til 2-6-70, da. Jeg kjente ja, Det er litt risikokjøp med noe usett, da. Så den ble jo litt sånn Fikk litt kalde føttene, kom opp i den summen. Da hadde det vært sånn ned på 2-3, som det var snakk om i starten. Så hadde det vært noe annet. Men så var det også På den her skal det byttes noen soilrør. Det er vel sånne rør ute i offentlig kloakk. Og det Slik jeg leste, så kan det ha vært ganske dyrt. Det er jo nesten Du må rive nesten hele badet. Og det er jo kanskje 200.000 i utgifter, bare det. Så jeg valgte å trekke meg på 2670. Og jeg hadde jo ikke mer å gå på heller, for det her er del fellesutgift og alt sånt, da. Så jeg hadde jo kommet over 2,7, som var mitt budsjett. Så jeg trekte meg der, da. Der kom en ny budgiver, hun som satt på gjerdet. Det også var en enslig dame. Da kom hun inn på Tok over mine bud, da. Og da den Det er faktisk helt nylig at budrunden ble ferdig, da.
hva den ble solgt for. Det var jo 2,950 ble den her solgt for. Inkludert hvitvarer og velmerke. Og hun som drev og la inn 10,000 hele tiden, hun gjorde det fortsatt hele tiden. Så det må være dårlig taktikk å bare legge sånn 10,000 litt over hele tiden. Eller bare slå til det som har vært på sånn 25 eller 50,000. Så det var den. Så den ble jo ikke noe der, den første gikk rett, i og med at jeg ikke så den. Og så gikk jeg tilbake til den her, så jeg egentlig var planlagt å legge en bud på. Det kom inn et bud på 2,550, som var jo litt over prisantydning. Men det var lagt inn et sånt lung akseptfrist da. Det stod liksom i vilkår at det var forbeholdt om finansiering. Og det var jo mistanke om at det var det russiske paret som var der på samme visning som jeg, som snakket om å få finansiering. De måtte ordne det da. Så jeg visste jo litt hva det dreier seg om da. Prøvde å spørre han her megleren da, men han ville jo ikke si noe da. Det var noe helt annet med henne andre megleren. Hun sa jo nesten alt om budgiverne, hva de gjorde. Ja, om det var eslige eller hva det var. Det er jo faktisk litt sånn tips å spørre ut mest mulig hvem det er du byr mot da. Det er jo litt sånn greit, så da vet du hva de har å forholde seg til økonomisk. Så det gikk jo varselig på, jeg la inn et samme bud på 2,550, samme som det andre, men jeg hadde en kortere akseptfrist da. Skulle bare ta en liten triks, som jeg kanskje kunne kuppe uten å øke budet. Men da kom jo tydeligvis inn en ny, det var vel han tredje karen da, som kom akkurat på visning når jeg dro. Da han la inn et bud på, skal vi se, 2,575 var det vel. Og da bare økte jeg til 2,6. Så gikk det litt av stående, så økte han til 2,625. Så bare tenkte jeg, nå begynner det å være litt nærme min grense her. Men da la jeg bare inn, ja, 2,650. Og så skrev jeg inkludert hvitvare. Så tenkte jeg, ja, blir det noe mer nå, så pekker jeg ut. Og denne pulsen var jo oppi, jeg var helt rar, jeg var klart ikke å konsentrere meg helt, jeg tror jeg holdt på å besvime nesten. Så jeg ringte han her, karen her, megleren. Så han at, ja, da hadde mest sannsynlig trekt seg den andre budgiverne. Så lurte han litt på når jeg kunne ha sånn overt tagelsesdato, og ja, om det var greit med sånn, hva hvitevære skulle ha og sånne ting da. Men tiden var jo fortsatt ikke godt ute. Så ja, så måtte jeg sitte og vente da i kvarter var det vel. Det var helt lidelse. Minutter gikk så direkte etter. Så men akkurat på minutter over, da ringte han igjen og gratulerte med kjøp av leilighet. Så i dag har jeg altså kjøpt denne leiligheten her. Og ja, litt flaks, jeg maksa jo denne grensen jeg hadde å gå på da. Så det er jo litt sånn, ja. Så nå er jeg jo ganske sånn happy da, så, som du ser. Så, men det er jo som sagt, det ser jo usentralt ut på kartet der, inntil Oslo. Men det teker faktisk bare, ja, jeg teker jo Google Maps, så er det 20 minutter inntil Oslo S. Kanskje, må, ja, 25 minutter. Jeg skal ta T-banen da, fra Oslo S opp til Grorud eller Vestli. Så teker det like lang tid, kanskje lenger. Så tog går mye raskere, selv om det er veldig usentralt. Og her også er jo det. Som sagt, der er jo togstasjonen, så den kommer ganske raskt ned der, og her er jo blindvei inn her da, så du slipper gjennomgående trafikk. Det er jo et pluss med seg. Og
Den er också i lite här ett boligströk, så det är massa unga och allt sånt. Och då också trakk upp jag var två andra etager och släppte alla unga strö och springer runt verandan min. Så och här är jag frågorna hade jag där byggt ganska massa stilige boliger. Så här ska jag till spikas ut massa. Och det är det också i på Kløfta. Här var väldigt massa. Det Kløfta lite billigare än Jessheim. Jessheim är ju Karva smeglar som sa att det är den mest störst växande byen i Europa eller Karva nu. Det var vart fall. Det var liksom Jessheim. Så jag var där då. Så det är ligger liksom mitt mellan pendlarna till Oslo S. Och så är det inte Kløfta här också är det väl massiv utbyggning. Och här är ju mäklare som vi snackar med här kom till ett nytt sånt specialsjukhus. Så det är väldigt många som börjar jobba här. Så det är ju pendlar avstånd in dit. Och det är också den nya flygplatsterminalen är många tusen arbetsplatser. Det är också grejt att komma sig dit. Så efter min värdering då, så är det ju centralt, men centralt på många andra mått också. Så ja. Så men jag har i vart fall kommit in i marker nu då. Det är helst jag på topp nu då, i och med att jag väntar i 10 år på att köpa så vänta på krocki. Så men ja, det har i vart fall det blir lite under 50 000 per kvadratmeter. Så jag ser det sån ja, det är cirka där det ligger på i snitt då. I Sørum kommune. Så då nästa år ska jag då. Det var ju spännande att se hur skickarna skulle ha övertakelse om bara ett par veckor. Ska jag skriva kontrakt om ja, ut i nästa vecka. Så det blir spännande att se hur det funkar. Kanske jag ska lägga ut lite. Jag ska läsa lite av den där försäkringsgrejerna så där skriver om anbefalt. Så jag får se. Bra att hålla uppdaterat på vad som sker vidare. Så. Yes. Hej då.